Jeg er litt sånn nøya, skjønner jeg, fordi pæra til softboxen som står rett foran meg har knust på en eller annen måte, eller ikke selve liksom rørene, men den der tingen til koblingen, den er liksom sånn, så jeg har bare prøvd å lirke den på plass. Så den river og flikker sånn av og til, og det er litt sånn irriterende, og så er det litt så skummelt fordi det begynner å lukte litt brent, og så har den vært på i 3 minutter. Enten så kommer det til å gå bra, eller så kommer det til å få en sykt viral video hvor studioet mitt brenner opp. Så jeg kommer jo godt ut av det uansett. Hallo alle sammen, hallo mor og far. Hallo lille ser, hallo sovidro. Hallo trebe ser, hallo kjære snak. Hallo kjære lise bloggen med klør. Nei, hallo kjære. Hei ha. Det kan vi begynne som intro. Hallo dere, og hjertelig velkommen til en ny video Trudde Luttesnutt. Trudde Luttesnutt, tutti frutti. Hei dere, i hvert fall, yes, jeg tenkte å kjøre i gang med en Q&A. Det er jævlig lenge siden jeg har hatt det. Jeg vil ikke sjekke opp siste gang jeg la ut en spørsmålsrunde video. Men jeg har tenkt til å kjøre i gang med en som dere leser, så ja. Så det, jeg trenger egentlig ikke introdusere hva slags video der, for dere kan jo lese. Det er litt det samme konseptet som, hallo, velkommen til kanalen min, jeg heter Nelly. Ja, jeg vet, jeg har fulgt deg 3 år. Ja, men herregud, det kan jo at det kommer nye folk da. Jeg må for faen lese noe kanalnavnet mitt da, for helvete. Ok, jeg skal slutte å henge meg opp i småting. I hvert fall, yes, vi kjører i gang med en Q&A. Jeg stilte dere spørsmål på nullhemninger-brukeren på Instagram. Gjerne følg meg der, fordi at jeg vil gjerne ha flere følgere på den brukeren. Den er morsommere enn min offentlige profil, så go follow me. Better shape up, do, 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 cause I need a man. I don't need a man. I hate men! Nei, jeg gjør ikke det. Herregud, hva jeg sier. Men jeg er en selvstendig kvinne, og jeg kan stå på mine egne bein. Oi. For det første så ser det ut som jeg er en feminist, med tanke på at jeg ikke bruker mascara, og jeg snakker som jeg gjør. Jeg burde kanskje aldri kjøpt den. You better shape up, do, cause I need a man, I need a man. Jeg skal slappe, herregud. Men la oss kjøre i gang! Første spørsmål er fra Sofie Gåre. Hva er dine største mål i livet? Ja, du, det lurer jeg jo på. Nei, så når jeg tenker hva mine største mål er, så kommer det veldig an på hva slags kategori vi tenker på. Mine mål for YouTube, altså livet blir så svært, ikke sant? Men mål for YouTube er at jeg skal bli rik. Det er faktisk et mål jeg har lyst til å sette meg, at jeg har lyst til å bli rik, men det er ingenting jeg... Det er liksom ikke noe sånn der, jeg driver med YouTube fordi jeg skal bli rik, men jeg tenker at et mål med YouTube er at jeg har lyst til å bli rik. Det har vært dritfett og blitt kjemperik. Mange millionær, milliardær, billionær. Måha! Ok. Men sånn ellers i livet, så har jeg lyst til å kvitte meg totalt med sosialfobien min, fordi det er litt slitsomt. Ja, sånn som i dag, så gikk jeg på et event. Hadde egentlig ikke så lyst til det, men jeg utfordret meg, så er det bare, you go girl! Fix those problems! You own the world! Det gjør jeg jo ikke. Men you get the drill. Det er det. Hva slags andre mål har jeg? Jeg har i hvert fall et mål om jeg ikke skal, og det er å ende opp med en mann og en hund og 2 barn og bo i et hvitt hus som har inngjæret og svær hage med trampoline og waterpark. Waterpark? Nei, det var jo litt å ta i. Pool. Vannbasseng. Vannbasseng? Vannbasseng? Really? Ja, dere skjønner, typisk A4-livet. Det vil ikke jeg ha. Jeg vil travel the world! Jeg vil ha en mann som jeg kan dra rundt i verden med. Ingen barn. For om 10 år. Ja, det er mine planer. Det er mitt mål. Next! Hvem er kjæresten din, og hvordan blir dere sammen? Jeg har ingen kjæreste. Kan du fortelle litt om hvordan det er å ha sosial angst? Oi, det var et veldig bredt tema. Det er som for eksempel, finn deg en fobi da, som du synes er ekkel. Som for eksempel, hvis du har klovnefobi, eller hvis du er... Hva slags andre fobier finnes da? Altså, uansett hva slags type fobi du har da, så tenk deg at den fobien ser du hver eneste dag. Jeg ser mennesker hver eneste dag. Og ikke det at ett enkelt menneske skremmer meg, det er ikke det. Men så for eksempel på det eventet her da, så kjente jeg ingen, og det var flere som kjente hverandre, de bare... Ikke sant? Oppfører seg sånn der... Ja, sånn skal ikke jeg gjøre når jeg blir 30 år. Hvis jeg satt på en stol og bare fiklet litt mobilen, kjente at, ok, jeg blir litt stresset, folk ser at jeg ikke snakker med noen, folk ser at jeg drikker vinen min kjempesakte, de er på sitt andre glas. Tenk om jeg plutselig må løpe ut av det rommet her. Dette er sånne frykter som du har inni hodet ditt konstant. Enkle dager mye mer forverret enn andre dager. Men da, for eksempel, så er det en ting som har skjedd ganske ofte, og det er hvis jeg bare skal ha en chat i butikken, finner det jeg skal ha, steller meg i kø, og så bare, shit, har jeg nok penger? Så da går jeg og legger tilbake varene, og så går jeg ut av butikken, og så sjekker jeg, og så kan man at jeg synes jeg får flatt til å gå inn igjen, så da dropper jeg heller å kjøpe mat. Altså, det er så vanskelig å forklare, men det er sånn, jeg kan ligge i senga mi, for eksempel, og så kan en venninne bare, hei, jeg har lyst til å være med på jentekveld, i morgen, kjempekult, jeg bare har en bra dag, bare, yeah, det vil jeg, og så våkner jeg opp den dagen, og så bare,
Helvete, jeg orker ikke. Ikke at jeg er slapp eller sliten eller bare vil sove, men det er den der jeg... Det er det der jeg orker at du egentlig har lyst til å sminke deg, men så orker du ikke fordi det er bare en chill dag. Men så føler du at du må gjøre det. Fordi du skal, altså det her er jo da venner som jeg kanskje ikke henger med så ofte sånn, fordi jeg driter jo egentlig om jeg sminker deg eller ja, you get the dream. Men plutselig en annen dag så har jeg ikke lyst til å henge med folk, og det gjør det til at det er veldig få som spør meg om å henge. Det er alltid jeg som liksom er, hallo, kan vi inn på den? Ja, det er veldig vanskelig å forklare sosial angst egentlig. Det er mye lettere å forklare panikkangst, for panikkangst er jo sånn der, du har en sånn følelse av at noe er dritfarlig, og selv om det ikke er farlig så er det sånn, for du vet at for eksempel hvis man er nervøs for noe da, for eksempel hvis du skal lese foran klassen din, så kan en at, altså, så skjelver du, ikke sant? Det er en følelse fordi at du er nervøs, og sånn er det også med sosial angst, eller panikkangst, at du går rundt og skjelver, kanskje du begynner å prompe mye, kanskje du må på do, du må løpe på do, og grunnen til at du må løpe på do er jo fordi at kroppen skal kvitte seg med alt avfall du har i kroppen, sånn at du bare kan løpe i vei vekk fra farene, derfor driter du på deg, altså, og det er veldig slitsomt, men sånn er kroppen, at kroppen, eller hjernen din, lurer deg til å tro at mennesker er farlig, selv om det ikke er farlig, og du begynner å tenke, og du begynner å hyperventilere, og det kan begynne å prikke foran hendene dine, og da kommer panikkangsten, men ja, dere skjønner hva jeg mener, dere skjønner hvor stresset jeg blir bare til å prate med deg, men yes, det er et veldig langt svar, men der har du svaret mitt. Dette er et spørsmål jeg får veldig ofte, og det skjønner jeg jo, og det er hvor lang tid det kommer til å ta før håret mitt blir grått, og det er et spørsmål som jeg forstår går ofte, fordi det blir jo aldri grått, ikke sant? Hallo, skal du ikke ha grått hår? Det var allerede folk som spurte det første gangen jeg var resepsjonær, bare hvorfor har du ikke grått hår? Og det er så enkelt som at det tar jævlig lang tid. Først så skal jeg få vekk det røde. Det går ikke sånn. Ja, du kan jo bare bleke det. Nei. Bleker jeg håret mitt, så brenner jeg fast rødfargen i håret mitt. Da kommer jeg aldri til å bli kvitt rødfargen. Da kommer det til å bli like oransjt, og så kommer jeg aldri til å få vekk den oransje fargen her. Så det første vi skal, eller det vi driver med nå, er at, jeg vet ikke om dere ser det så godt, ja, men enkelte sånne her hårstrå, for eksempel her oppe da, ser dere at det er lyst. Det er liksom utgangspunktet som vi skal gå i nå, før vi kan begynne å farge det grått. Så det som er greia nå, er at vi skal få vekk alle rødtoner, og det tar veldig lang tid, fordi håret ditt er bygd opp på rødtoner. Noe som gjør at når jeg da har farget det rødt, såpass mange år, i 4 år, så tar det veldig lang tid før det går ut. Så jeg må bare være tålmodig. Sånn som frisøren min sa, så sa han at selv om du er Kylie Jenner, så uansett hvor mye penger du har, så er det ikke bare å gjøre sånn, og så blir håret ditt en annen farge. Hvis jeg hadde gjort det på 1 eller 2 behandlinger, hvis man hadde gjort det, så hadde håret falt da. Og det har ikke jeg så lyst til, så ja. Neste spørsmål er fra Frida, som lurer på om jeg ville valgt by eller landet, og da vil jeg egentlig si begge deler. Hvis jeg skulle valgt et sted å bo, så hadde det blitt byen. Men jeg tenker at når jeg blir eldre, så har jeg lyst til å flytte på landet, fordi at, ja, du vet, de gamle liker å sitte der og nyte naturen og bare skåle over glass vin og bare, å Gud, hvor herlig vi har det her! Men nå som jeg er ung og fresh, jeg er ung, men jeg er ikke så fri. Da trives jeg best i storbyen. Det er liksom her det skjer, og det er her alle mulighetene er, vet du. Hvis du hadde vært gutt for en dag, hva hadde du gjort? Hvis du kunne valgt en handling du har gjort som du kunne ta tilbake eller endre, hadde du endret eller tatt tilbake? Jeg har det her i motto. Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke noe motto, jeg har ikke noe livsmotto i det hele tatt, tenker man. Men jeg lever litt for den regla her da, at nei. Jeg har ikke lyst til å endre eller ta tilbake. Selvfølgelig, kanskje det er noe jeg angrer på at jeg har gjort. Men jeg kommer ikke, eller nå høres det som at det er en option, at du kan ta tilbake, eller du kan liksom leve om igjen. Men hadde jeg fått muligheten til å gjøre det, så hadde jeg takket nei. Fordi de tingene som har skjedd, altså uansett om det er positivt eller negativt, det har forandret meg til den jeg er, og klisjé og faens fitte liksom. Uansett hvor klisjé det er, så ja, nei. Jeg hadde ikke tatt det tilbake. Wow, bitch. Hva er ditt sjekketriks? The only reason I would kick you out of bed is to bang you on the floor. Dette her er et spørsmål som jeg har fått ganske ofte, men jeg liker å svare på det fordi at det da kan jeg inspirere. Men det er en som lurer på hva som er mitt forbilde, og det som jeg alltid har sagt er at det forbilde jeg har er meg selv. Hadde du kroppspress da du gikk på ungdomsskolen? Altså, men for faen hvor gammel tror jeg er, ja. Ja, selvfølgelig hadde vi kroppspress når jeg gikk på ungdomsskolen, men jeg dreit i det. Fordi jeg er heldig, jeg har alltid vært liten og tynn, og har egentlig aldri
fått høre, ja, selvfølgelig har jeg fått høre at du er for tynn, men det er jo ikke nå før de siste sånn 5 årene at det har blitt sånn negativt, eller jeg synes at det har vært et negativt ladet ord da. Men før så var det sånn, jeg fikk jo ikke høre at jeg var tjukk, og tjukk var det eneste negative, ikke sant? Så jeg har heldigvis ikke slitet noe med det da. Kunnet alle språk i verden eller snakket med dyr? Jeg hadde lett snakket med dyr. Det tror jeg egentlig alle hadde gjort. Hvem var du på skolebenken? Jeg var den typiske ADHD-ungen egentlig. Jeg satt veldig, veldig urolig. Jeg følte aldri med. Jeg kastet ting på andre elever, pekte på det og sa, det var ikke meg. Jeg fløy ut og inn av rommet hele tiden, jeg banna mye, jeg var frekk mot læreren. Men hvis man tenker sånn kategori, så var jeg ved klassens klovn, tror jeg. Jeg elsket oppmerksomhet, og jeg sto mye på bordene og sang i kantina. Ja, akkurat som jeg er nå, egentlig. Er det slitsomt å bli gjenkjent på gata? Tvert imot, det jeg synes er slitsomt er når jeg merker at det er noen som kjenner meg igjen og som tar smygebilder og ikke tør å komme bort. Det synes jeg er veldig slitsomt. Og jeg skjønner at det kan være skummelt å komme bort og bare si hallo. Men jeg er veldig kul å møte, så jeg blir veldig klein som regel og kan si mye dumt og jeg kommer ikke til det ordet jeg skal si og sånn. Så jeg synes det er veldig kjipt og drit at dere ikke tør å komme bort. Men det at noen kommer bort, det synes jeg bare er veldig hyggelig. Hva synes du om at gutter ser på kanalen din? Jeg synes det er dritgøy, og jeg merker det veldig ofte når gutter kommer bort til meg, eller typiske kommentarer som, jeg er sikkert den eneste. Men jeg har faktisk sånn rundt 35% gutter som følger med på kanalen min, så det er dritgøy. Jeg tror hvertfall det, nå ble jeg veldig usikker, men det hopper veldig opp og ned. Men jeg synes det er dritgøy, og det viser bare at jeg ikke er den typiske girly-girly-girl, som jeg ikke har lyst til å være heller, så yes! I dig it, så gutta boys, om det er noen typiske videoer dere har lyst til å se, comment in the comment section below. Hva er det villeste slash sykeste du har drømt om? Ok, be aware. Jeg håper jeg kan fortelle om dette på YouTube, men det inneholder vold, så hvis du er liksom litt sånn, æsj, dreping. Ja, ikke det at det er sånn, wow, dreping! Hvis du synes det er ekkelt, spol frem til det her, så svarer jeg på neste spørsmål. Jeg drømte, altså jeg har hatt noen ville, ville, ville drømmer de siste dagene faktisk. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd. Jeg er ikke gravid, for jeg vet at da kan man få helt syke drømmer, men jeg er ikke gravid. Så jeg vet ikke helt hva det er som har skjedd, men jeg drømmer i hvert fall helt sykt. Ok, det ene jeg drømte for noen dager siden, det var at jeg fortalte det her til Tina, hun ble helt sånn. Det var at jeg var i en liten, se for det er en trappoppgang som er delt i to på en måte da. Og dere vet de sånne typiske blokker der det er masse sånne trapper opp, og så er det det nederste rommet der du setter sykler eller barnevogner. Det var på en måte et sånt lite rom, og så var det en trapp opp der og en trapp opp der. That's it, det var rommet. Øverste trappa der, så var det et liten sånn platting du kan stå på, du vet, det er en sånn firkant før du går over til neste trappetrinn ting. Der var det et lite vindu. Utenfor det vinduet der så satt en jente. Hun hadde kort hår, og hun husker jeg var veldig truende, men jeg husker ikke hva hun sa. Helt nederst i den trappeoppgangen så var det en jente som skulle drepe meg. Men plutselig så hadde jeg et våpen som gjorde meg sterkere enn henne. Ikke pistol, men jeg husker ikke hva det var. Og så jeg at de to jentene her, de kjente hverandre, så de så på hverandre når jeg sa det at jeg trenger ikke drepe deg, hadde jeg sagt til henne. Hun nede i trappa der. Hun oppe i vinduet der, brydde jeg meg ikke noe særlig om. Og så ser jeg at hun nederst i trappoppgangen, hun tar opp en sånn svært jern... Eller det ser ut som sånn... Nei, jernsaks. En svær jernsaks hadde hun. Og så gikk hun mot meg sånn her. Så tenkte jeg, ok, er du sikker? Jeg trenger ikke drepe deg, jeg trenger ikke drepe deg, sier jeg til henne med jernsaksa. Så jeg tar den saksa ut av hendene hennes, og så plutselig så er det ikke en jernsaks jeg har lenger. Det er en sånn tynt metallrør som går sånn her. Og så kjører jeg det inn i brystkassa hennes. Og så tenker jeg, ok, nå må jeg bare drepe henne, så kommer hun til å drepe meg. Så jeg vrir hele den dritten inni henne, så hun bare river opp alt av innevolder inni kroppen hennes. Og så ser jeg at hun ser på meg med et tungt blikk, og så bare... Så faller hun om. Plutselig så er jeg utenfor vinduet, og så ser jeg at det kommer et politi. Og så hun jenta utenfor vinduet hadde sladret til politiet. Så jeg bare løp, men plutselig så jeg på bakken så lå det masse beviser på at det var jeg som hadde drept den jenta her. Jeg skjønner ikke hvordan de hadde kommet på papir, sånne ting. Men jeg tok hvertfall papiret, og så løp jeg langs en elv, og så dreier jeg opp, og så bare kastet jeg det på elva, og så våknet jeg. Det er noe av det sykeste jeg har drømt. Bortsett fra det, så har jeg drømt at han ene eksen min har stått på... Dette var eks nummer to. Den var sammen for mange år siden. At han sto på gulvet, helt naken. Og så ble han tatt bakfra fra en annen dude. Så
Så i det siste så har jeg hatt veldig mye rare drømmer. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men ja. Let's jump to the next question. Hvor var du under 22. juli-angrepet? Litt morsomt spørsmål, eller det er jo ikke morsomt, men det er litt sånn ikke så vanlig. Jeg husker jeg satt hos mammaen min på Gol på PC-en. For tiden så var jeg sammen med og bodde sammen med den første kjæresten min. Men av en eller annen grunn så var jeg hos mamma. Og så satt jeg på Facebook, og så var det en kompis av meg som var i Oslo som skrev en status bare, var det noen flere som hørte det smelle, eller? Og så tenker man ikke noe mer over det. Og så stakk jeg hjem til da han da var den kjæresten min. Og så sier han, har du fått med deg hva som har skjedd? Og jeg bare, nei. Nei, da er gått av bomber i Oslo. Jeg bare, kødder du? Det var en kompis av meg som skrev at han hadde hørt et smell og ristinger sitt i Oslo. Og jeg bare, hva faen er det som skjedde? La, la. Og så satt jeg opp i hele natten og så vi på det. Så jeg var... Men det som er skummelt da, det var at jeg og pappa, vi skulle egentlig på Prince-konsert. To dager etter 22. juli. Jeg tror han skulle ha konsert 24. eller 25. juli eller noe sånt. Så jeg skulle egentlig reise til pappa. Men så var det en periode hvor jeg ikke følte meg så bra, så jeg turte ikke. Takk Gud, der kom sosialangsten til nytte for en gang skyld. Så jeg dro ikke med toget den dagen, så jeg skulle egentlig vært på Oslo S en halvtime før det gikk av i regjeringskvartalet. Så jeg er veldig, veldig glad og takknemlig for at jeg ikke var... Ikke at Oslo S er så jævlig nærme regjeringskvartalet, men dere skjønner hva jeg mener. Jeg hadde jo fått panikk om jeg hadde altså, kjent risting og bare... Så yes, jeg er veldig glad for at jeg ikke dro den dagen. Og jeg tror faktisk Prince utsatte konserten sin noen dager. Med tanke på det som skjedde, så ja. Altså, dere stiller jævlig mye syke spørsmål. Hvor kåt har du vært på en skala fra 1 til 10? Fuck, marry, kill, Alexander Jotun, Dennis Vareide og Johnny Boy. Siden Jotun drepte meg i Johnny Boy sin fuck, marry, kill spørsmål, så dreper jeg tilbake. Gifte meg med Dennis, for han har sikkert mye penger, og så fucker jeg deg. Og så er jeg sex med Johnny Boy. Hvorfor begynte du med serien Under dyna? Grunnen til at den serien oppstod var at jeg egentlig skulle på date den dagen, og jeg hadde sminket meg, jeg så ut som den smashing jenta, ikke sant? Klar for litt tiss, nei da. Og så avlyser han, fordi han hadde vant et annet å si. Så da tenkte jeg, ok, take it easy. Det er lov å avlyse, selv om det er en time før. Så da satte jeg meg ned og tenkte, jeg kan ikke la den sminken her gå til waste. Og så var det et spørsmål jeg leste på Instagram, tror jeg. Det er noen som stilte et sånn typisk sånt spørsmål. Så da satte jeg meg ned og tenkte, at, nå skal jeg faen meg lage en sånn video. Vi hadde planlagt det ganske lenge, men jeg hadde ikke noe særlig... konkret plan om hvordan jeg ville gjøre det. Jeg hadde ikke navn og shit, så ja. Hvor mange venner har du? Skal vi se. Jeg skal bare hente boka mi her over alle vennene mine. 3, 4, 5, 7, nei. Vi er jo faen ikke venner mer. Se, nei. Det er ingen som har telling på mange venner de har, eller? Faen, jeg ødela den pennen nå, tror jeg. Å gud, den var fin. Hva er det flaueste som har skjedd med deg og en lærer? Altså, det spørsmålet høres helt korrupt ut, men... Ok, det her har kanskje ikke skjedd mellom meg og læreren direkte, men det var en gang jeg ble tilkalt. Det her var i 7... Nei, jeg hadde akkurat vært på ungdomsskolen, 8. klasse. Der det var en lærer som bare, du, kan vi bare... Nei, rektor var det. Jeg satt i klasserommet, og så kom rektor bort og bare dine litt ringer og pratet litt. Og jeg bare, ok. Folk bare, så kommer rektor bort til meg, og så setter vi oss inn på kontoret, henne, husker ikke. Og så sa han, vi bare lurer på, bruker du deodorant? Og jeg bare, ja. Jeg gjorde ikke det, tydeligvis. Nei, fordi læreren din, altså kontaktlæreren min, hadde gått til rektor og sagt at jeg lukta svett. Ja, så det... Det var veldig, veldig ekstremt pinlig for meg, fordi da hadde jeg gått rundt der og ikke trodde jeg lukta en dritt, og så hadde jeg gått med vennene mine og bare, hallo! Men jeg synes i hvert fall det var dritklart. At læreren min liksom sier fra til rektor bare, du, det er en elev her som lukter helt jævlig ille, liksom. Kan du være så snill og gjøre noe med det? Kan du kjøpe en deodorant? Yes, folkens, men det var dagens video. Jeg håper dere likte den. Gjerne kommenter forslag til videoer in the description. Nei, in the comment section, yes. Så, yes, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!